Hei alle sammen. Da skal jeg lage et kort for barnemix.no. Jeg har blitt med i designteamet der, og dette er det første prosjektet jeg skal lage for dem. Så jeg tenkte jeg skulle vise dere litt hva jeg gjør underveis. Så jeg tenkte at det skulle være et 6x6 kort, og basen har jeg tenkt å lage av en kremfarmet basilkartong. Så da skal jeg kutte det i riktig størrelse, og så bretter jeg alltid arket, for den ene veien er det veldig lett å brette, og den andre er det mye vanskeligere. Så jeg vil gjerne ha den veien som er lett å brette, at det blir bretten på kortet mitt. Og siden arket bretter seg lettest den veien, så snur jeg det en gang rundt, og så skal jeg skjære det på 6 inch. Jeg jobber i inch, for sånn at det ikke må oversette mine tall til centimeter. Så bruker jeg et ark som er 12x12 inch. Sånn. Da har jeg fått en bit som er... Da er den 6x12. Så bruker jeg et Martha Stewart scoreboard. Og med det så følger det med en sånn bone folder. Jeg er ikke så glad i den, og så blir den ganske fort slitt. Så jeg har kjøpt meg en... stylus fra Fiskars. Den kostet av, jeg tror det var ca. 50 kroner. For jeg synes den lager mye bedre brettekanter, og så er det metall, hvis dere ser der på tuppen. Ikke så lett å se. Men det er en liten metallkule som gjør at den ikke blir så fort slitt. Da skårer jeg her på 6 inch, siden det er midten. Når jeg gjør det sånn, så får jeg en veldig ren og pen brett. Så da bretter jeg, og så bruker jeg bone folder for å så få en skarp og klar kant. Min er av teflon. Jeg synes de er absolutt best å jobbe med. Og så skal vi se. På kortet, det jeg på en måte har bestemt allerede at jeg skal ha, det er et... Digi-stempel som ser sånn ut, og nå burde jeg ha husket hvem som har lagd det stempelet, og det gjør jeg dessverre ikke, men jeg skal, det har jeg farvelagt, jeg skal finne ut dette etterpå. Jeg har farvelagt det med touch-tusjer, de ser sånn ut. Inne på barnemix.no så ligger det en artikkel om dette kortet, der der står det hvilke numre jeg har brukt på de forskjellige tingene. Som dere ser, så har jeg testet litt på den ene, og så har jeg farvelagt den andre. Så den her har jeg lyst til også å stanse ut med en oval spellbinder-slice. Og så har jeg finnet fram en papirblokk som jeg tror jeg vil bruke, som er fra Authentic. Den heter Uncommon, og det er en 6x6-blokk. Jeg har lurt litt på det arket der, men vi må også få se hva vi ender opp med. Og den har 36 ark. Nå det jeg hadde så langt, så nå skal jeg stanse ut den ovalen min, og så skal jeg se om jeg finner litt flere ting som jeg har lyst til å bruke på kortet, og så kommer jeg tilbake og fortsetter filmen. Sånn, da har jeg fått... stanset ut stempeltrykket mitt. Jeg har gått inn, og så har jeg svertet kantene på kortbasen med Distress Ink Vintage Photo. Og jeg har også valgt at jeg vil ha de arka på utsiden av kortet, og de to inne i kortet. For den blokka jeg bruker, så er det tre av hvert design, og da tar jeg to like på utsiden og to like på innsiden. De har jeg også vært av med Distress Ink. Det samme har jeg gjort med den. I tillegg så har jeg finnet en oval dice til fra Spellbinders. Den kommer fra et set som heter Old Pollent Ovals. Og der har jeg stanset ut en oval i kremfarvet kartong som skal fungere som base for den. Skal vi se om jeg klarer å få den løs uten å ødelegge det jeg har stanset ut. Det er av og til en utfordring.
Det er ikke alltid det går, dessverre. Så får vi prøve og så se. Som regel så hjelper det hvis man bare får tak i en vei. Og som du ser, noen plasser så er det ikke så lett å se. Men så ser du kartongen gjennom Dyson. Og hvis du dytter forsiktig der, så får du løsne på selve die-cutten. Sånn. Ble den. Så skal vi ha den oppå. Den her skal også sverte med distressing. Kan du jeg skulle vise deg det på filmen. Jeg bruker en inkblending tool fra Ranger som også lager distressing. Og så bare beveger den. Det er en form for en svamp under der. Og så bruker jeg bare den rundt kanten. Sånn. Så enkelt. Så må vi skal se litt her. Jeg bruker å finne ut av forsiden først, for det er der jeg gjerne skal ha mest lag og mest forskjellige ting, og det jeg gjør der er gjerne litt elementer som jeg prøver å ta igjen inne i kortet. Skal vi se. Jeg tror jeg skal ta og så lime den katten på der. Da bruker jeg fra Scotch noe som blir kalt ATG, altså det står for Advanced Tape Glider. Det er egentlig dobbeltsidig teip på rull. Veldig, jeg synes i hvert fall det er veldig praktisk. Jeg bruker det masse. Sånn. Så prøver å finne ut litt hvordan jeg skal ha dette kortet. Jeg har tenkt også prøve å bruke noen doilies og dekorere med doilies eller kakkeservietter. Det her er fra Panduro. Det kommer en, ja, jeg vet ikke hvor mange det er i den pakka. Det står det ikke, tror jeg. Jeg har ca. 40 stykker. Det er mange. Og de sitter sammen, så jeg har plukket dem fra hverandre, for de er kjempetynne. Så når du tror du har en, så er det egentlig fire. Men jeg er litt usikker på. Så ser jeg jo at vi skal, det motivet skal jeg ha på 3D-putter. Jeg har svarte 3D-putter. De her er litt store. De er fra Kort og Godt. Jeg er litt raus med 3D-puttene, sånn at det ikke skal. Jeg tar det ikke av for å lim på, men det er med å gi et riktigere bilde når jeg skal finne ut hva jeg skal. Jo, men jeg har litt mange på, så ikke det plutselig skal sige sammen på midten eller noe. Og jeg syns ikke de doiliene fra Panduro gjorde seg veldig. Og da kan vi bruke dice for å stanse ut. Nå har jeg plukket fram noen av de jeg har. Dette er en fra Cherry Lynn, den heter English Tea Dye, den er utrolig flott. Jeg bare gjør sånn for å se. Det er egentlig den blir, det er dyen som er lilla. Jeg skal ikke ha den lilla, men for å se størrelsen. Og når jeg gjør sånn, så ser jeg at den kunne jo egentlig kanskje passe ganske fint. Så jeg tror jeg vil bruke den. Og da må jeg finne, skal jeg se om det er et ark i den blokka som jeg synes kan fungere fint, eller om jeg må finne en ensfarvet kartong. Den der var ganske ensfarvet. Når jeg skal gjøre sånn, så vil jeg gjerne ha et litt rolig mønster. Kanskje den. Sånn at du faktisk ser at det er en doily. Den tenker jeg vi skal ha.
Så da skal jeg stanse ut den, og så kommer jeg tilbake. Ok, jeg tilbake, og jeg har kommet litt lenger på kortet mitt. Jeg har stanset ut den doilyen som vi fant i sted. I tillegg så har jeg inne i kortet limt på mønsterverket jeg skal ha på innsida. Og så har jeg med en litt større oval enn den vi brukte rundt gaten på fremsida stanset ut. For å lime på innsida. Den har jeg limt inn, for der skal jeg bare skrive en personlig hilsen. Den her har jeg skatt her, men jeg har ikke limt den inn enda, fordi at jeg skal stemple på en eller annen tekst. Det har jeg ikke gjort, ikke har jeg finnet i teksten heller. På så limt på mønsterverket på baksida. Her har jeg også stanset ut med en annen doily fra det samme setet som heter Old Pellant Ovals. Så har jeg stemplet med stempelet mitt. Så jeg tenkte jeg skulle prøve å komme litt lenger på forsida. Jeg har finnet ut at nå tror jeg skal få limt ned det mønsterarket jeg skal ha på forsida. Så nå tar jeg frem limet mitt igjen. Den er egentlig helt genial. Synes i hvert fall jeg. Skal vi se. Det er en tekst på det arket her, så det er greit at jeg får den. Den syns ikke så godt, men den er bak der. Det er greit at hvertfall bokstaven er sånn omtrent riktig vei. Sånn. Og så skal jeg lime på den doilyen. Den bøyer seg litt utover, men jeg tenker at det ikke gjør noe, for det er bare med å lage litt dimensjoner på kortet. Så her tar jeg bare lim i midten. Og det er jo litt derfor jeg limer på disse doilyene og delvis i lag på lag og sånn. Altså det er for å lage litt forskjellige dimensjoner og ja, altså bygge volum og høyder og sånn, for å gjøre det litt mer spennende å se på og sånne ting. Så jeg lurte litt på om jeg skulle legge en sånn bak katten for å så få litt mer. Egentlig så tror jeg skal ta også først og se. Når jeg gjør sånn, så er det bare litt den som syns. Så hvis jeg deler den i to. Hvis jeg klarer å klippe, så kan jeg ta litt over. Og litt under, uten at jeg liksom har trengt også måtte bruke to. Nå er det veldig, veldig mange i den pakka, men det er litt sånn. Noen ganger så har vi ikke så mange, og da er det ikke så gøy å måtte bruke opp alle. Det her er en doily i garn som jeg har klippet ut fra en gammel duk. Det er veldig greit å bruke litt sånt også. Når jeg liksom har fått en gammel duk full av sånne, som det er ikke, de her er ikke håndlagd. Det er en sånn masseprodusert duk, men nå har jeg liksom kommet til en sånn der prøv og feil fase. Hva skal vi ha hvor, og hvordan skal det se ut? Og jeg tenker, altså, det jeg tenker er at jeg skal ha en eller annen tekst her nede hvor det står gratulerer eller noe. Og så at jeg kanskje skal ha den doilyen der og ha den som en base for litt blomster som kan gå opp langs kanten her. Fordi at dere kan dra og sette det, men når jeg stanset ut den katten så bomma jeg litt. Fikk jeg lagt den da en litt grann feil, så jeg fikk ikke en helt jevn kant. Så jeg tenkte at den kan vi jo skjule med noe. En eller annen liten dekorting. Den selve bildet av katten, det er et stempel, og det kommer fra High Tea Design. De har en webbutikk, og de vil også være linket til inne på Barnemix. Og de har masse digi-stempler, hvor du da kjøper et og et stempel, eller du kan kjøpe flere om gangen selvfølgelig, og så bare laster du det ned, så har du en fil på PC-en som du kan printe ut, og så må du da selvfølgelig printe på papir ettersom hva du skal gjøre. Jeg har printet på papir for å fargelegge med touch-tusj, for jeg visste at det var det jeg skulle gjøre, så da printet jeg på det. Jeg prøvde å printe på vannmalingspapir. Det ble ikke helt suksess, men det tror jeg kanskje er litt min skriver.
Og så er det noe med at hvis du skal male med vannmaling, så må du gjøre noe triks med en gang etterpå. Det fant jeg ut alt for sent, så jeg må finne ut litt av det til. Så jeg kan prøve det på et annet stempel. Så det, men nå, det her er liksom litt grunntanken bak det så langt. Så nå tror jeg jeg skal lime på det. Og så skal jeg se om jeg finner litt blomster og sånn, sånn at jeg kan få dekorert det ferdig. Sånn, da er jeg tilbake igjen. Så nå tenkte jeg vi skulle prøve også å fullføre dette kortet. Så kan jeg først vise dere at nå har jeg stemplet en tekst på innsida. Der står det, når du ser at alle dine venner blir eldre, må du kanskje innrømme at det er lenge siden du også ble 29 år. Så da er kortet ferdig inni, til jeg skal bruke det en gang. Jeg tror den stempelteksten er fra Kreativ Hobby, men det er jeg ikke sikker på. Jeg tror den er derfra, sånn utifra hvordan stempelet ser ut. Jeg tenkte jeg skulle lime litt på fremsida. Jeg har stanset ut to forskjellige svirler fra Dice. Og jeg har funnet at jeg skal bruke den. Den er fra en Magnolia die. Og den tenkte jeg skulle lime litt sånn strategisk, sånn at den skjuler den feilen jeg har akkurat der på kortet, sånn at det ikke syns. Så da tar jeg litt, litt lim der. Den har jeg med vilje ikke sverta noen kanter på. For jeg synes ofte at da blir de veldig vanskelige, og så, eller det er vanskelig å få de jevne og fine, og da er det bedre å la være enn å få noe sånn halvveis. Jeg skal ta litt lim der. Det er sånn at han får et par steder å sitte fast, sånn. Så har jeg stemplet en tekst. Gratulerer med dagen. Den tror jeg også. Enten så kommer den fra Kreativ Hobby, eller så kan den være fra stempelplate, fra Norsk Stempel. Eller fra Norsk, ja, nå heter det vel Et Trykk. Men jeg tenkte jeg skulle ha den teksten her nede. Og så har jeg lyst til å også lage et flagg i enden. Så skal jeg vise dere hvordan jeg gjør det. Jeg prøver å finne midten, og så klipper jeg rett ned. Og så klipper jeg inn fra det ene hjørnet til midten. Og så fra det andre hjørnet til midten. Nå skal jeg bare sverte endene på det flagget, for de har jeg ikke svertet enda. Sånn. Jeg har lyst til at den skal være litt opp, så jeg limer 3D-puter i den ene enden. Da tror jeg vi skal ha de små. Disse er også fra kort og godt. Sånn, skal vi se. Det var veldig vanskelig å få til. Så tar jeg av lime, og så tar jeg litt vanlig lime bakerst. Jeg bruker Panduro og Quick Glue, men jeg har tatt litt over i annen flaske, for jeg liker tuppen på den andre flaska bedre. Sånn. Nå begynner det å nærme seg nå. Så jeg finner frem noen blomster. Dere ser de som ligger her. Det er noen silkeblomster fra en butikk som heter Tresors Deluxe. De har nydelige blomster, og de har masse blonder og sånn. De er på Etsy, eller ja, en eller annen av disse her amerikanske nettsidene. Så jeg tar lim under. Så limer jeg de på. Jeg har en veldig forkjærlighet for å bruke tre, for jeg synes ofte det blir det fineste. Sånn. Blomsten er rød, og så har de litt gul på tuppen. De kommer i en bukett som ser sånn ut. Men det er litt variasjon på dem. Noen har mye gull, og noen har litt mindre gull. Det er egentlig litt greit. Og så har jeg lurt på om jeg skulle bruke noen roseknupper. Her har jeg finnet to forskjellige farver fra Wild Orchid Crafts. Jeg tror kanskje det er den. Kanskje jeg skal kombinere en mørk med to lyse.
Og så får vi se. Skal vi se, hvis dere hører noe tramping, så er det bare en rampete liten jente i bakgrunnen. Jeg bare tvinner de litt sammen. Sånn. Og så bruker jeg Tim Holtz-saksa og klipper av. Den ble litt lang. Sånn. Prøvde om vi skulle få plassert de. Ja, jeg synes det hjalp litt. Men da skal vi se om ikke vi får limt de på. Sånn. Da tror jeg vi sier at dere, eller vi sier, da sier jeg at når jeg er ferdig med det kortet. Og sånn. Når jeg legger det frem og begynner å kikke på det, så kan det hende at jeg begynner å plukke frem noen små bling eller noe som jeg limer i noen hjørner. Men det vil dere. Det vil synes på de endelige bildene. Så da sier jeg takk for meg, og så håper jeg at dere har fått litt inspirasjon eller noen tips av å se på. Ha det bra!